starts to melt. You forget of the ice and the snow. And the waters arise and carry us someplace warm. And forget our colder dreams. Together.
Who? Hallo. Hallo. Bam. Hei, du, du. Om 10 minutter så starter nok sette tankesmie. Jeg vet ikke om noen av dere har sett det før. Det er da en sånn, ja, en times show. Sit down komedie. Ja. Der meg og Kenneth her snakker om et tema hver gang, og det er jo mye journalister her. Så forskjellen mellom oss og dere da, er jo at vi tar alt research fra YouTube og Wikipedia. Og Wikileaks. Det eneste med fact-checker ingenting. Men vi skal da lære dere om dette temaet, eller jeg skal lære Kenneth, er det vel konseptet. Ja. Så i dag er det om romvesener, finnes de? Så hvis det er et interesseområde, eller ikke, hvis dere bare lyst til å lære litt, så bare ble, det er koselig det. Og da blir det en pause halvveis inni, der dere kan kjøpe øl og gå på do, eller bare stikke. Liksom. Det er 10 minutter da. Yes. Takk. Morten, lås døra.
Bam, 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 bam. Ja, da kommer mer på scenen. Vi begynner nå. Ja. Okay. Hei, hører dere oss greit? Hører dere helt bak? Dere hører oss? Det er bra. Det høres bra ut. Det høres veldig bra ut. Velkommen til Tankesmie. Jeg forklarte litt tidligere i dag, men... Ja, du kan ta en liten runde til da. Tankesmie, det er egentlig det startet som en podcast. Det var meg og Kenneth som... Jeg kom innom jobben din, for jeg hadde litt fri. Jeg kom inn til deg, og så snakket vi om mye forskjellig shit. Vi snakket da om universet, og så hadde det plutselig gått en time. Ja. Og da tenkte vi kan like godt ta opp dette her. Ja. Og så ble det en podcast som fikk ganske bra lyttertall. Ja. Og så kom KK og spurte om vi ville gjøre dette live, og så sa vi ja. For $1 million! Ja, ikke sant? Men, og så fikk vi panikk da. Men, ja, og så ble det jo dealen at vi fikk gratis øl, så da var det fuck it. Vi ble betalt i øl da. Yes. Og de spurte oss om vi ville ta inngangsbilletter. Ja, det sa vi nei til, og det var jo mest for jeg tror hadde vi gjort det så hadde ingen kommet. Så det var mer det. Yes. Men i dag da skal temaet være romvesener finnes det. Vi har hatt en lignende tidligere. Ja, der finnes det liv i universet hatt med en gang. Ja, og det er jo egentlig akkurat det samme. Ja. Men dette er jo et sånt tema som vi hadde mye når det var podcastformat, for da kunne vi snakke. Da var det jo sånn typisk face to face, der vi kjente ånden. Ja. Og bare snuste inn hverandre. Og da var det ikke så mye sånn krav på å underholde sånn. Nei. Men nå prøver vi oss igjen, tenker jeg. Nå prøver vi oss igjen. Vi har jo, dette er jo et, jeg, til og med jeg har researchet litt. Ja, du har sett mye YouTube, sa du til meg. Mye YouTube. Jeg har låget på seng og en time i dag og sittet på type UFO sightings 2015. Ja. Og Kenneth sendte meg jo en link da til, hva er dette? Dark Side of the Moon. Dark Side of the Moon. Og sendte, her Tommy, her er sannheten. Ja. Og så var det sånn typisk, du ser han er klippet i iMovie, og så er det sånn rapmusikk bak og sånn, så forteller han sannheten. Men, så det er mye sånn du har sett. Men problemet var at når jeg sendte den, så var det litt alvorligt i begynnelsen. Ja. Ikke sant? Og så, etter jeg sendte den, så fortsetter jeg, så begynner han... Ja. Så jeg bare, nei, det var liksom fake shit. Men jeg scrollet jo bare gjennom da. Ja. Men du har sett mye sånt, jeg har jo faktisk gått og... Jeg har faktisk funnet en del sånne nettsider som mener de kan sannheten. Ja. Så jeg skal jo fortelle dere om alle de her seks romvesenrasene som kjemper om jorda for tida. What? Flesteparten vet ikke om denne her, men nå er dere en av oss som vet det. Nå kommer sannheten frem. Men vi liker jo alltid å starte med 10 ting med Kenneth ikke vet. Det er jo en oppvarmingsrunde, mest for meg og deg, Kenneth. Ja. Der jeg skal fortelle deg 10 fun facts som jeg mener du ikke vet. Ja. Er du klar? Jeg er steinklar. Personen som oppfant frisbeen, Kenneth, når han døde, så ble han kremert da. Ja. Asken hans ble brukt til å lage en ny frisbee. Ja, selvfølgelig. Det ligger jo i kortet, det. Hjerteinfarkt, det skjer oftere på mandager. Ja, det visste jeg. Nei, det er ikke jeg tror. Jo, det gjorde jeg. Det kan du, altså, tenk selv da, etter heftig fullekule. Aha. Ikke sant? Du har vært på byen, du har stresst. Du har gjerne våknet. Oktoberfest, jeg var i går. Oktoberfest, du har våknet med 2 bitches. Et eller annet stress har skjedd. Du ene er på tjokken. Mm. og så kommer du på jobb på mandag, får melding, du skal bli far. Ja, for det skjer jo i løpet 24 timer. og så... Du tok svaret der, altså. Yes. Hvis du, jeg prøvde å finne finere ord for dette her, men jeg kom ikke på det. Ja. Fise, sant? Når du... Har du et bra ord på det? Nei, ja, ok. Ikke ejakulere. Nei, ja. Det er noe. Men når du, der er noe annet, et annet fint ord for fising. Ja, gir gass da, eller? Ja, nei. Nei. Nei, det er noe annet. Nei. Kjemiske formel for fis, okay. Vet du det, Tommy? Nei, vet du? CH4. Jeg vet noe om det er sant. Men Kenneth, hvis du fiser i 6 år og 9 måneder, så har du produsert nok gass til å lage energien til en atombomber. Det visste du ikke. Nei, det var litt kult da. Du kan også ikke snorke og drømme samtidig. Du kan ikke? Nei. Det går ikke. Så det betyr at hvis du snorker, så drømmer du ikke. Ok, ja, det er derfor jeg drømmer, for jeg snorker ikke. Du snorker ikke det hele tatt? Nei, jeg gjør ikke det, for jeg fjerner jo mandlene. Ja. Så jeg, og så skal jeg se deg en liten annen kul ting som dere skal prøve når dere kommer hjem. Ikke fjerne mandelen, altså. Hvis dere vil drømme jævlig heftig,
så sov med en sokk på foten. Så drømmer du som faen. Hva som skjer da? Nei, du bare drømmer helt vilt. Okay. For du har noe på foten som... Som det er et eller annet. Så hvis du har bandasje og knekker foten, så har du noen heftige måneder i vente. Jeg opererte testiklen. Ja. Så hadde jeg masse bandasje med pilten hengende ut. Ja. Og da drømte du helt. Og da drømte jeg sinnssykt om masse løye. Ja. Så lenge du har et klesplagg på deg, er det du sier? Ja, bokser er jo noe du vant med, eller tanga, det vet ikke jeg hva du gjør. Nei. Men skjorta da, for eksempel? Da tror jeg også du drømmer. Men prøv en sokk. Ok. Jeg skal faktisk gjøre det i kveld. Ja. Så kan vi følge det opp aldri. Det er noe som heter it... jeg klarer ikke å uttale det. It... itufalofobi. Det er angsten for å bli spist. Nei, for å se, tenke på eller å ha erigert penis. Det er også kjent som ereksjonsfobi. Er det noe kvinnelig greier det? Jeg tror det kan gå begge veier. Jeg tror ikke kvinner er redde for å ha... Ja, men det må jo være megamas. Ja. Sant? Hver dag du våkner, så er det... Hvis du har det? Ja, for menn har jo som regel det. Mm. Ikke da, sjekk mobilen rett og slett. Nei, jeg måtte skru av lyden her. Okay. Og så... Så det tror jeg kunne vært litt mas. Ja. Flere folk... Er det noen som er redd for fly her, forresten? Sånn... Redd for å krasje i fly? Eller alle er jo redd for det, det er jo drit. Men jeg tenker sånn, en sånn unaturlig frykt når du går inn i fly. Ja, alle sammen, ok. Jeg kan roe deg ned litt, for at flere folk blir drept hvert år av esel enn det gjør i flyulykker. Ja. Mm. Ja. Men det er noe med den, at du ikke har kontroll i fly. Det er helt greit, jeg flyr jo paragliding og sånt, men å sitte i et fly, det er litt bæ... Nei. Ja, mye sikrere å paraglide, liksom. Ja, det er for at du styrer du selv. Ja, så hvis du hadde styrt flyet... Det var bare helt greit. Ingen mas. Og så er det en... Siste her som jeg hørte på en annen podcast, faktisk. Ja. Hvis du blir angrepet av en bjørn, Kenneth... Da skal du spille et død. Ja, du kan også det, men hvis ikke den kjøper det da, så kan du stappe hånden din ned i halsen på han. For de takler ikke det. Bjørnene blir utrolig fort kvalmende. Så de brekker seg og bare begynner å spy ukontrollert. De har en fantastisk gag-refleks. Så neste gang du er på fjellet, Kenneth, så tenk litt på det, sant? Ja, jeg skal gjøre det. Av alle ting så tror jeg jeg hadde begynt liksom heller prøvd å stukke den i øynene før jeg hadde steppet hånden inn i kjeften på en bjørn. Ja, men det var faktisk en som redda seg selv på dette her nettopp i starten. Og da fant han ut dette? Nei, han hadde jo hørt en plass, sant? Ta de, for du begynner snart å bli fyr. Så jeg redder jo han av liv nå, potensialt. Og nå er vi på hovedtema om vi tror på romvesener. Og da tror vi på romvesener, Kenneth. Tror du på romvesener? Jeg tror oppriktig på romvesen. Ja. Jeg gjør det. Og med dette da, så har jeg gjort en del research. Sitt på mye på senga. Ja. Du har jo faktisk ganske mye notater. Ja, første gang jeg hadde med notater, så hadde jeg med en sånn papirlapp. Mm. Du går fremover nå? Det går fremover. Nå er jo alt tablet. Ja, for Kenneth, han tar jo aldri notater. Nope. Men det har han gjort i dag, for i dag er du på en måte eksperten innen dette temaet da. Egentlig så var det at han var dritass i går og ringer, «Kan jeg ikke skrive ned noe?» Ja. Jeg var på Oktoberfest i går, så jeg er helt fucked egentlig i dag. Ja, men det er derfor du har bjørnunger som skal hjelpe deg. Reparere den. Herre mann, jeg holder på spyen, jeg bare ser det. romvesener da, altså romvesen, det er så jævlig norsk. Mm. Ja, det er jo norsk, så du har rett. det er så liksom, jeg vil jo liksom heller sett aliens. Mm. Extraterrestrial, er det det? Jo, det må jo være det. Og det er jo mye, det er jo enormt mye konspirasjonsteori her da. Ja. Det er jo enormt mye, masse fake videoer. Mm. Alt jeg har sett er jo sikkert sant. Ja. Og jeg så noe jævlig kult da, for månen, vi ser jo bare samme side av månen hele veien. Mm-hmm. Og vi vet jo ikke hva som er bak den her jævla driden. For du tror ikke en satellitt kan komme bak månen? Det er jo ikke et problem. Jo, de har det. De har gått bak, og da tok de bilder av noe sånn sigarlignende shit. Så var jeg der. Og så, dette er fakta. Du leverer dette som er fakta nå. Og så sendte de jo en ting som sikkert du ikke visste. Apollo 20. Ok. Sendte de opp der med en eller annen russer og en amerikaner. Ja.
og gikk ned til denne sigardriden. Dette er sant. Dette er, ja, de har filmet det. Ja. De viser til og med at de er vektløse, de hiver sånn kamera. Du har også sett dokumentaren Alien. Ja, men... sant? Ja, men se nå. Og så går de inn i denne sigaren da, eller det her skipet som er dritstor. Ja. Og så finner de en dame som er et par millioner år gammel. Hvordan vet de det? De bare antar det, vi ser på jo. Ja. Også, men hva årstall var dette, vet du det? Ja, nei, det vet jeg ikke. Nei. Men i hvert fall så fant de jo her en dame også. Ja. Og hun hadde sånn treie øyne da. Ja, som de har på morgenen. Ja, nei, hun var ikke fra morgenen. Å nei. Han krasjlandet. Ok, ja. Sammen for mange millioner år siden. Det var stress i verdensrommet. Ja. Så hun har fukt det. Ja. Og krasjet i morgenen. Ja. Og da, når de fant hun her da, så gjorde de litt sånn research på hun. Ja. Og så sluttet videoen. Så vet du ikke mer. Nei, så vet du ikke mer, for han som har filmet det, det er jo en tidligere astronaut. Selvfølgelig. Fra NASA. For, men jeg tenker jo, Kenneth, når du forteller dette, sant? Hvis jeg legger ut, for eksempel, noe... Hvis jeg spiller Mario Kart og legger det ut, så klarer Nintendo for å fjerne det på en halvtime. Og hvis noen hadde lagt ut noen sånn ekte greier om romvesener, tror ikke noen hadde klart å fjerne det. Nei, for da hadde det blitt jævlig sånn, å faen, hvorfor fjerner NASA det? Ikke sant? Shit, det må jo være sant. Ok, så du tenker de bare lar det gå? Jep. Og så bare planter de fake shit rundt, liksom. Ja. For at når du sendte meg den videoen, så synes jo jeg det var helt... Mungis. Mungis, ja, rett og slett. Ja. Men du tror jo på dette da. Ja. Ja. Det skaper jo i hvert fall... det skaper jo i hvert fall spørsmålet da. Om det er noe drit der ute. Ja. Som er lurk i skorper da. Ja. Jeg vil snakke litt om romvesener i popkultur. Ja, det kan jeg forlåte. I film. Som ikke er ekte da. Men romvesener som element i fiksjon da, det kom egentlig når vi begynte å forstå solsystemet. Dette er delen av tankesminer og glære Norge faktisk, i motsetning til alt det som nettopp har blitt sagt. Når vi begynte å forstå solsystemet, så begynte romvesener å komme inn i sånn litteratur da. Ja. Og et av de første var en av Johannes Keplers, en bok som han ga ut i 1634. Hvor hovedpersonen ble transportert til månen, igjen, som du snakket om, av dæmoner, og der treffer han et vesen med treia øya. Neida, det var ikke det. Nei, det var ikke det. Men han treffer et vesen. Og så har du jo filmer og sånn. Og når du var unge og så de her filmene, sant? Alien, for eksempel. Ja. Eller hva er din romvesen-film til 90 måneder? Kritters. Ja, rekk ut. Kutter du? Kritters er helt... Kritters. Av alle filmer, så velger du Kritters. Ja, for jeg husker storebror, men han skremte meg med Kritters. Mm. For han sa at de ballene levde under senga. Ja. Og kom fram. Men de var romvesener? Ja, de er jo det. Ok. Ja, de kom i sånn kometballer. Ok. Men du, Kenneth, hvorfor tror du vi har et behov for å tro at det finnes noe ute der? Ja, altså, nå hamner vi inn på det dype spørsmålet. Ja, det gjør jeg. Nå hamner vi inn på det der spørsmålet med... liv i universet da. Jeg vet ikke. Så bra. Nei, ikke heller. Men det har nok noe med at jeg synes det er veldig naivt å tro at det ikke finnes noe ute der. Galaksen er jo uendelig stor. Ja, jeg har en god forklaring på hvis du skal kunne forstå hvor stort universet er da. Ja, kjør på. Så skal vi ta den kjedelige biten der. Det er jo det at hvis du tar... Skal jeg dra fram PowerPointen her? Ja. Hvis du tar et sandkorn, og så sier du at det er vårt solsystem, som er da jævlig stort. Ja. Det tar jo 8 måneder å reise til fucking Mars. Mm. Og så ser du for deg at det kornet, det er vårt solsystem, og så er jord og universet. Ja. Så stort er det. Lærte dere noe da? Det er jo sykt stort. Wow, man. Men for at liv skal eksistere, så er det jo visse kriterier som skal til, sant? Ja. Og de har jo du researchet. Ja, det er vann. Ja. Og så er det... jeg så det i går. Ja. Vann i hvert fall. Vann og luft. Ja. Og mineraler. Ja. Mineraler. Mikrober. Mikrober. Men vann og luft er jo basert på at de skal være som oss. Ja.
Det kan jo være helt annet. Ja, men det er jo det. Det er jo det som er feil, vet du, sant? Du har jo masse. For når vi designer romvesener og sier sånn, ja, det er sånne grå menn som fangte meg, sånn, så baserer vi jo alt det på hvordan vi ser verden gjennom menneske sine øyne, da. Det er jo lagt etter vårt bilde, på en måte. Ja. Så romvesener kan jo se helt annerledes ut. De kan det. De kan ha tre øyer. Ja. Men de trenger jo gjerne ikke øyer, sant? Det er det som er poenget med kjennet. Ja, det blir litt ulogisk. Ok, ikke det for? De må jo ha øyer. Ja, men hvis de har, jeg vet ikke jeg, sonar, ja, radar eller noe. Snikkelen har den øyer. Den føler seg vel bare frem den. Jeg tror faktisk de skal lese i dag at snikkelen har tre øyer. Ja. Så det tror jeg han har, altså. Mother of God. Men det er jo mange som sier de har blitt besøkt av romvesener. Ja. Tror du det? Tror du Nei, det gjør jeg ikke. Nei. Det er jo litt mer sånne som suken. Sant? Det er liksom publicity. Ja. Jeg må få røde mye ut på scenen. Mm. Og så snakker jeg mye piss. Ja. Ja. Tenker jeg. Men ja. jeg tror ikke sjans at det har skjedd. Nei, altså en anal probe, fuck it, det skjer ikke. Men noen må jo snakke sant av de. For det er ganske mange like historier. Men det er jo gjerne derfor de leser om de. Ja. Tenker jeg på. Men hva tror du hadde skjedd da om romvesenet faktisk besøkte oss? Jeg tror at innen 5 minutter så hadde du sittet noe på YouPorn. Ok, da hadde blitt interracial, da hadde blitt alien sex på flekken. Ja. Mennesket så sykt som det er i dag hadde lagt en eller annen gag-video. Ja. Pang! Med en av Tataki eller Monster. Med i hvert fall japanerne. Ja. De hadde sutt til seg et eller annet. Men utenom det da, tror du at det er ikke Stephen Hawkins som har sagt at hvis det finnes noe, så vil han ikke at de skal besøke oss, for da hadde vi slede? Jo, han sier jo det. At da... på grunn av at da hadde vi slet, eller ikke det, men det at hvis de første hadde kommet, så hadde vi vært, altså da hadde de vært så jævlig intelligente at vi hadde hatt ingenting å stille opp med da. Nei. De hadde jo bare rødkjørt deg til helsikken. Ja. Men du har jo noen gang fortalt meg om de her forskjellige nivåene på vesener. Eller på, nei, ikke vesener. Nei, sivilisasjoner. Sivilisasjoner. Type 1 civilization. Ja, kan du fortelle litt om det? Og type 0 civilization. Ja. Ja, jeg husker ikke direkte om helt hva de sivilisasjonene var. Nei. Men det jeg kan fortelle deg er at vi mennesker nå er på vei inn i type 1 civilisasjon. Ja. Det er jo han der Miku Makamaka. Han der han er japaner, vet du. Ja, stemmer. Michio Takasaki. Ja, Michu et eller annet. Michu. Alle heter Michu. Og han forteller jo det at... og det finner du tegn på grunn av at internett. Vi begynner jo der. Folk begynner å bli late og idioter. Og type 4 og 5, det er det når du begynner å dra energi av stjerner og drit og lort. Ja. Og han sier jo det at det største problemet... Altså, vi er på et bristepunkt nå. Hvis ikke vi ordner opp... Nå med å ikke gitte å skjere hovene på hverandre og hyle masse ord. Ja. Og med den guden. Men hvis vi slutter å krige. Slutter å krige over fuckings kristendom og alle og alt dette her greiene her. Så tenker jeg at da kan vi gå over til type 1 civilization. Stemmer. Altså hvis ikke så bare låser vi oss der og så fucker vi hele driden. Ja. Og så blir vi bomba. I morgen også legger bare ISIS ned. De har hørt dette og, ja, tenker, men sant? For vi er jo så primitive og gitt, ja, nei, faen. Men det har jo også noe med at når du kommer opp i høyere nivåer. Dette er jo sånn, jeg vet ikke hvem er det han som har funnet på det. Er han der Michu? Nei, men han er bare dødssmart. Ja. Det er jo på en måte at du må jobbe som en sånn akkurat som biene. Du deler liksom. Eller de gjør gjerne ikke det. Gjør de det? Deler de? Nei, de gjør ikke det, vet du. Nei, de gjør ikke det. Men du må i hvert fall dele tanker nesten. Egentlig, du må jobbe som ett. Ja, du må jobbe som ett. Du må ikke være en idiot som kapper skaller. Og det gjør jo ikke vi i det hele tatt, hele verden. Nei, vi er jo egoer, det er helst ikke. Så vi kommer aldri til nå det, men så sier de jo også, hvis vi treffer en sånn rase, som er type 4 da, da sliter vi jo. Ja, for da så tror jeg du skulle bare gjort det den personen, eller det vesene sa da. Ja. For de kunne nok bare utslette deg. Og de sier jo det også, at folk sier, ja, hvis det finnes aliens, hvorfor har de ikke kommet ned her? Og det er litt sånn på samme, hvis du sammenligner når du selv går i skogen. Ja. Det er bra du tar vekk munnen etter du har rart i mikrofonen, liksom. og så går du i skogen, og så går du forbi en mørtua. Så ser du, ah shit, det var en mørtua, fuck den, så går du.
Gjerne du gir han sukker hvis du er kule. Ja. Eller trør på han, eller brenner han med. Ja, men sier du ikke gjør det da. Ja. Det er litt på samme måte. Hvis det er fucking aliens, så kommer bort her til. Så ser de hvordan vi herger. Nei, så ser de liksom, det var livet der, fuck de er primitive. De er sånn, tua. Og så stikker de. Ja. Så gir de faen. Det er litt sånn det er. Men da hadde jo vi plukket opp de på satellitt og... Ja, men det er NASA ikke viser det, vet du. Nei, ok. Det er konspirasjonsteori der. Det er det. Ja, men plukket, ja. Du har jo den der, du har to sånne supersterke radarer da, så kan det plukke opp hvis telefonen din ringer på Jupiter. Så kan det plukke opp friksjonen av den da. Ok. Det er den lyden lager. Ja. Ja, det har ikke jeg hørt om, men det skal være sant det. Andre ting som vibrerer. Men jeg tenkte liksom sånn, på altså et romvesen, hvordan kan den rasen være? Da trengte jeg ikke google lenge før jeg fant en som hadde svar på dette da. Og det var siden locklip.com, de hadde svaret på hva som egentlig skjer ute her. Og det er da 6 romvesenraser som krangler om jorda, og har gjort det siden vi var veldig primitive. Vil dere vite hva de her rasene er? Ja. Jeg begynte å lete faktisk hvem som hadde mikrofonen her da. Det var veldig bra. Det høres jo ut som science fiction, for det er jo det. Det er jo bare noen som har tenkt seg. Men Syrians, det er en avansert og gammel rase som har hatt kontakt med menneskene. De ga for eksempel egypterne medisin og astrologi. Og de bygde også pyramidene. Så hvis dere lurer på hvem som har bygd pyramidene, så er det Syrians. Syria? Syria. Syrians. De hadde også kontakt med... De hadde også kontakt med Maya-indianerne. Det er derfor de kommer her og skal bygge pyramider på sola. Ja, stemmer det. Nå ble jeg satt ut her. Ja. Ok, men så har du de klassiske, sant? De små grå. De er jo på en måte sånn arbeiderbier da, for de høye grå. Dette er jo fakta, Kenneth. Og de er jo mer lagt for sånn sånn forskningsoppdrag, altså alien probing og sånn. Sånn som du ser ut nå, så har du... jeg har faktisk luft i. Ok. Så de gjør det da, Kenneth. Ja. Alien probing. Og de er jo genetisk manipulert av de høye grå, som er på en måte... Men Tommy, du glemmer en ting her. Hva da? At du vet jo at Men in Black finnes. Ja, det kommer jeg til senere faktisk. Gjør du det? Ja, ja, ja. Jeg har gjort det jobben min. Shit! De høye grå, de styrer showet på en måte. De er en avansert rase som... Hvem er dette for en tulling? Nei, jeg vet ikke. Det er nok en eller annen galning i USA i sånn shelter. Ja, springer opp med sånn tinnfolie på skallen. Ja, locklip.com, det var utrolig mye gull der. Ja. Og mye om 11. september ja. Også. Problemet er at når jeg leser sånn, så tror jeg det. Ja, jeg vet det. Jeg bare, wow, shit! De høye grå, de styrer showet, de ser på mennesker som eiendeler da. Ja. Og så er det Alpha Draconian. Det er en reptilrase. De er på størrelse med T-Rex. Jeg vet ikke om dere har sett de. De legger egg da, og bruker krigshormoner til å krige med. Nei, dette er helt ut. De var den første intelligente... Men faktisk, Kenneth, må du tenke på at de var den første intelligente rasen som utviklet seg i Melkeveien. Så de er ganske gamle. Altså, de har mye stolthet i den rasen der. Ja. Men hvem er da? Er vi bare et... Hvorfor er vi her da? Hvorfor gidder de kriger om oss? Det er det jeg lurer på. Ja, vi er jo bare tards. Ja, egentlig. Vi er jo en egoistisk som kapper hovene. Men så kan du begynne å lure da, er T-Rex-skelett? Er det egentlig romvesen-skelett? Nei. Det er jo ikke det. Nei, det er ikke det. Ja, men de styrer jo mange verdener da. Ja, nå begynner du å lure litt, sant? Ja, altså jeg så jo liksom Transformers, jeg vet du. Ja. Men så har du jo reptilmennesker. Og dette har jo du fortalt meg om før, Kenneth. For du har du sett den videoen med Obama når det står en sånn reptilmann bak ham? Ja, det står her. Jeg har der. Ja. Lizard people lever på jorden, blant annet i The White House. Ja. For dette har du video på, sant? Ja, for der har de en som står jævlig sånn superstresset, liksom. Ja. Så er det helt glatt det. Ja, helt i ansiktet. Og han har hår. Han har ikke hår. Nei, det er jo normalt det da. Så og så ser han jævlig ut. Du bare smeller ned skaller folk på gaden. Sånn, lizard people! Ja. Og så ser han jævlig ut som en lizard da. For han har liksom lizard-shaped skull.
Hvordan den formen? Nei, det jo sånn. Det kan jo være bare en som er litt uheldig med utseende. Nei, altså, nei, plutselig ligger en video av deg på YouTube, og så du lizard people. Hvis du ser en video av en lizard, sant, så står han sånn jævlig der. Ja. Og han her, han kan jo være han bare dopet og gikk på speed eller noe da. Ja. Men han var i hvert fall... Han sto jævlig, fulgte med da. Ja, for han var, gjerne, han var jo gjerne Secret Service. Nei, han fulgte med. De gjør jo det, insekter. Ja, han var ikke, Lizard er ikke insekter, men ja. Og ja, han leide etter insekter. Ja, han leide. Han ser også insekter, Tommy. Men jeg har jo litt fakta om reptilmennesker da. Ja. De, som du sier, så går de jo på to bein. Ja. Og det du også sier, de har jo infiltrert nesten alle deler av verden og organisasjoner og styreformer. De er jo også med henne til Queen Elizabeth. Og de er der også, ja. Og de styrer media da. Ja, ja. Og så en annen, jeg bare boom, kom inn. Ja. Det var jo at folk tror jo at Obama er Bin Laden. Ok. Hell yeah! Hvem som tror det? Nei, det var mye sånn som så tok de trynet over og så bare sånn, who is he actually? Ja. Og så lizard people. Ja. For de står bak det, vet du. Og jeg bare, shit! Du tror det nå. Ja. Og så er det Anunnaki. De er fra den 12. planeten i vårt solsystem. 12? Ja. Planet X, som man er kjent som ikke vi har vett om. For NASA skjuler det jo. Ja. De var de første som koloniserte jorda, og de skapte faktisk... Her har dere svaret på menneskets opprinnelse. De skapte oss, for de trengte arbeidskraft. Åja, så vi er noe mør for dem. Ja, så de sa liksom sånn, ja, vi trenger arbeidskraft, la oss sette i gang noe som tar... Hvorfor ikke de kom til å høste oss da? Nå har vi begynt å kappe hovene. Ja. Men vi må jo... Vi må høstes. Vi må høstes. Er det det du mener? Vi er jo for moden frukt. Ja. Ikke sant? Ja, men vi var jo bare arbeidskraft. Men jeg skjønner ennå... Det gjør jo ikke noe hvis en milliard mennesker bare... Men tingen er da, han her hadde jo ikke svar på noe som helst på hvorfor de ville ha menneskeheten. Nei. For hvis de er mer avansert og sånn. Men det sto litt om ressurser da, de ville ha gull og sånn. Ja, men jeg tror på biologi, jeg. Ja, det er bra. Jeg tror jo at bakterien bare oppstod av et lyn. Ja. Som, så du tror ikke på det romvesenet greien at de skapte oss? Jo, det gjør jeg. Men det er to måter å tro på. Det kan være at romvesenet gjorde lynet. Vent litt. Nå datte jeg helt av. Du droppte meg, liksom. Romvesenet gjorde lynet, ok. Ja, men det kan være at de liksom er så jævlig intelligente at de bare, boom, skapte de livet. Mm. Men så skapte de dinosauren. Ja, for de skapte de jo først. Ja, og så tenkte de, shit, jeg dreide meg ut her. Men det er jo ikke det vi vil ha. Nei. Vi trenger noen som kapper hovene. Ja. Du er veldig på det i dag. Litt sånn politisk agenda i dag, du. Ja, ja. Ja. Men folkens, jeg tror vi tar 5 minutter til å røyke, gå på do, fylle på øl og stikke. Nå har dere sjansen. Nå har dere sjansen, vi merker det ikke. Skal og så skal vi, etterpå skal vi snakke om kjente eksempler av nærkontakt av 3. grad. Så, drop the mic. Tune in. Jeg driver hvis ingen går og gjør noe. Jeg må bare sitte her i 5 minutter. Du, hvor lenge har vi holdt på nå? Thank you.
Nei. Men det var jævlig tungt tema, kjenner jeg. Men går det greit, føler du? Ja, jeg vet det. Og de snakk nå. Ja, jeg vet det. Det er litt frekt, egentlig. Kenneth fant ut at han også måtte på do, så vi var ventet på han. Men når vi er ferdige her, da, så skal vi, så tenkte vi å ta en liten spørsmålsrunde. Så hvis dere sitter og tenker på noe dere vil snakke om med oss, om tema helst, men vi tar imot alt, så bare ha det i tankene. Skål, hæ? Om du vil spørre meg om noe. Skål. Er noen som har vært på, var noen andre som var på Oktoberfest i går? Nei. Hæ? Vikinghallen i forbindelse mot det. Det var helt insane. Det skulle ikke vært lov. Ja, det var liksom Romas siste dager i oljebransjen, men...
Ikke i dag, nei. Herregud. Men i morgen tar vi, da skal du rigge ned. Da skal jeg rigge ned, da. Klokka syv i morgen, så det vil være konge. Skal knuse trynet ditt. Ok, folkens. Da fortsetter vi med å fortelle dere sannheten. Og det media ikke vil fortelle dere. Og det er jo nå kjente, altså kjente romvesen. kjente nærkontakt av 3. grad. Og du vet ikke hva det betyr. Det stammer jo fra den Spielberg-filmen, den har du hørt om. E.T.? Ja, den også. Men nærkontakt av 3. grad leide jeg etter. Nei, ja, ikke. Det er sånn lys. De så kommer det romskiv, så kommer de der som spiller musikk til romskivet. Gøy. Ja. Det er en dokumentar det også, Kenneth. Men 3. grad betyr jo at det er jo du faktisk ser de da. Eller opplever de på nært hold. Så nå skal jeg fortelle deg, det mest kjente, det klarer vel alle å gjette seg her til. Er det noen som tør å gjette? E.T. Roswell stemmer det. E.T. Roswell, det var jo i 1947. Da er jo liksom, ryktene jo at det krasjte en UFO da. Ja. Og de har jo funnet romvesener her da, som de enda har. Men de hadde jo også en sånn en dude som ringte inn til en radiostasjon. Så hadde funnet noe, det var en romskip som krasjte, og så var han helt superstresset. Ja. Liksom, oh my god, they're gonna get me, CIA, og for han hadde funnet masse stress. Ja. Mye, mye drit hadde han funnet av romskip. Ok. Masse sånn, og han forklarte liksom, ja, det er en helt annen teknologi, og bra, bra. Han var sikkert drithøy på Crystal Man. ja. Men han var i hvert fall supermalt. Batesalt. Ja, batesalt. Han var i hvert fall superstresset, og bare, og de bare, ok, hva skjer liksom? Ja. Og så hørte du sirener og stress, og så ble han skutt. ja, men da var jo han mest mulig sånn insane dude, som har bare gått ut og skutt eller, noen. Eller? Så har de tatt han. Skjøyde han på grunn av, da drar vi jo inn det at de der Men in Black-folk også. Ja. Så jeg sier, de android, de er jo android people. Ok, så det er en rase jeg glemte i denne her beskrivelsen min da. De her android people. Så det er robot mennesker. De går, de hello my name. Sånn, de er veldig sånn, for alle som har hatt kontakt med de her, de beskriver de at de er veldig monotone. Jeg liker at du bare gir det ut som fakta. Alle de som har kontakt med de vet du. Og, de er veldig monotone i stemmen. De er veldig, my name is... ja. Veldig sikkert dårlig teknologi. Ja. Men... ja, Stephen Hawking. Steve? Oh my god. Ja, han er sjefen. Shit. Har du lyst til å komme opp her i stedet for Kenneth? Neida, bare fortsatt Kenneth. Og de er sånne folk da, som rydder opp. Ja. Der folk prøver å spre konspirasjon. Men hvorfor må det være androider? Hvis du skal rydde opp, hvorfor sender du ut en robotmenneske som høres ut som en robot for å rydde opp i konspirasjonsteori? Det er at hvis det er en maniac, prøver å skyte han. Ja. Så funker det ikke. Ok. Så kan han bare gå og ta fucka trynet hans. Ja, så en Terminator rett og slett, beskriver du nå. På en måte. Ja, okay. Bare litt old school technology da. ja. Og dette har du lest om eller hørt? Nei, det er faktisk YouTube-videoer. ja, ok. Der du ser de Men in Black-folkene, de er liksom med hatt, så går de inn. Alle har jo hatt i dag. Og så går de inn til et eller annet en plass, og så går de ut, så har personen inne der død. Og han hadde et eller annet sånn stress med... aliens. Han skulle gi ut noe, og de bare kom inn og... Dette er fakta. Ja. Ok. Men Roswell, uansett, da krasjte de jo et fartøy, og de sier jo de fant romvesener og sånn. Militæret sa jo alltid at det var et sånn hemmelig overvåkningssystem. Ja, altså typisk droide. Alltid skal de det, Tommy. Ja, som krasjet. Men det er jo en av de mest kjente folk, er jo enda liksom bestemt på at det var en UFO. Og så kommer vi til Hill-bortførelsen. Dette var i 1961. Hillary. Da var Barney og Betty Hill fra Portsmouth. De hadde blitt kidnappet av romvesener. De hadde fulgt etter en UFO. De var sånn UFO-jegere. Og da hadde de blitt tatt opp, og de forklarte at de hadde blitt utført fysisk intime undersøkelser på dem. Og det var drit. Det var anal probing. Og det var drit. Nei, det sa de ikke noe om. Men de ble til og med hypnotisert, da, Kenneth. Og så holdt de enda på historien sin. Så de, under hypnose, så sa de at dette var ekte. Hva tenker du da? Nei, det stemmer ikke. Hva mener du? Hvis du er hypnotisert, så stemmer ikke det. Du husker jo ikke en skit. Hvordan du tror hypnose funker, Kenneth? Hypnose er at du ser på klokka. Ja. og så... forsvinner du, så forteller du dine mørkeste hemmeligheter. Ja, men da må du huske. Hvis du skal fortelle dine mørkeste hemmeligheter, så må du huske dine mørkeste. Ja, men du husker det, men det er jo sånn på en måte, når jeg sover... Sånn, med en sokk på, eller? Nei, med en sokk ved siden Silje, så sier jeg, åh,
Og Line. Men Kenneth, du forstår ikke. De har ikke husket det etterpå. Nei. De som har intervjuet dem har hypnotisert dem og så snakket med dem. Og så har de enda sagt at ja, vi ble bortført. Mm. Og så fikk de anal probe. Ja, er det sant? Ja, det kan godt være. Og så var det lysene i Rendlesham Forest i 1980. Jeg merkte på en måte at alt dette skjedde før vi hadde internett og mobilkamera og sånn, så det er ganske lite sånn kjente tilfelle etterpå. Men så er det jo en annen ting også, Tommy. Det er jo det at av alle sånne UFO-videoer, så er alt så jævlig dårlig filmet. Ja. Det er liksom ingen som klarer å liksom filme det. Gud! Altså, man har fucking iPhone 6 eller Android et eller annet. MS som bare er liksom amazing kamera der du kan filme. For du har jo stort sett UFO-video fra 2015 da. Ja, og der var det jo noe, og der var det faktisk et eller annet YouTube, vet du, sant? Plutselig var det inn i time travel. Ja. Og så, du er hos det, vet du. Ja, du ramler inn i YouTube. Ja, bare, du bare dukker inn. Ja. Plutselig ser du på barnevideoer, du klikker helt. Barne, ok. Lysene i Rendlesham Forest, Kenneth. 1980, det var en av Englands mest kjente UFO-hendelser. Det ble observert sånn uforklarelige lys da, utenfor en sånn militærbase. Det skjer også i Norge, det. Ok, hvor da? Jeg husker ikke, det er en dal. Ok. der er veldig uforklarelige lys. og så, det er sånne lyskuler som kommer. Ja. De klarer ikke å forklare det, men de tror... Det er uforklarelig, kan du si. De tror at det er noe energi da. Det er noen energikuler som fyker rundt der, for det er et eller annet lag. Det er et eller annet der som skjer. Vet du hva, Kenneth? Du er jævlig alternativ, egentlig. Fy faen, altså. Du er det. Du skulle hatt noe om sånn alternativ helse en gang, eller sånn. Jeg kunne vært healer. Ja, du kunne faktisk det. Du kunne vært snåsamannen. Ja. Jeg skal ta over når han døde. Du, kan jeg fortelle deg ferdig hva som skjedde i Rendlesham's Forest? Ja, hvor det er? Det er i England. Det var uforklarelig lys over en sånn luftbase. Altså militærbase. Ja. Værballong. Kan jeg fortelle deg ferdig? Og det ble veldig sånn mediepress på det her da. For at militæret sa, nei, det er ingenting mystisk her, liksom. Altså, staten sa det. Men grunnen folk trodde på det, det var jo derfor at flere av vittnene var jo faktisk soldater som var på jobb den dagen. Og alle vet at soldater er høye. Hva tenker du på? Altså høye på dop. Ok. Ja, det er jo det. Alle er jo det. Du så jo Vietnam. Ja. Da var det jo, inn å ta narkotiske stoffer. Når jeg sto oppe i Kirkenes, ja, da var du høy, så var du ikke høy, liksom. Da, du visste jo ikke om det var snø eller crystal meth. Nei. Så du gikk i. Ok. En av grunnen du ikke var i militæret var jo at du var høy på så vidt. Jeg ble hevet til helvete ut på grunn av det. Har du fortalt om det? Nei, jeg har ikke det. Nei. Men jeg vil jo ikke fortelle om det. Ja, jeg vil du skal dele akkurat den historien. At jeg ble hevet ut av militæret. Ja, nå står mor der borte. Å ja, det var jo, ja. Ja. Bare gå du, Karen. Nei, men det var jo bare på grunn av at jeg ville ikke inn i militæret, så jeg røykte noe som hette marihuana. Ja. Folk sier sånn hasje. Det er folk røyker hasje. Sier du sjal? Ja, jeg hasja. Ok. Ja. Og så kom jeg inn, og så kom hunden? Nei, ja, hunden tok meg. Ja. Og så skulle jeg få til å få utdelt våpen. Du kom så langt? Ja, jeg skulle liksom rett før jeg skulle bli barbert. Ja. Og så skulle jeg få våpen, så sier de, Kenny Jørgensen! Ja. Ja, ja, ja. Kom her, liksom. Ja, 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 ja. Og så ble jeg da sendt hjem på grunn av bruk av et stoff som er, i mine øyne, veldig lovlig. Mm. Og det har vi en egen tankesmid om, for så vidt. Det har vi. Ja. Men da er jo sannsynligvis at de ikke var høye. De var nok Android-folk som ville ha meg ut av militæret. Ja, selvfølgelig. Det er jo... Selvfølgelig. De ville ikke at jeg skulle være der, for de visste alt den knowledge-shitten jeg sitter med. Alt du kan, Kenneth. Alt jeg kan, alt jeg sitter på. Jeg er jo Wikipedia. Ja, WikiLeaks i hvert fall. Ja, det er WikiLeaks. Og så er det siste kjente hendelse. Eller, de er ikke så kjente, for jeg visste ikke om noen av de utenom Roswell. Men blant UFO-entusiaster, sånn som deg, så er de gjerne litt kjente. Ja. Så er det Maury Island i 1947, og nå kommer vi til de der Men in Black som du snakket om. Da var det sjømann Harold Dahl, eller Dale, nei det er Dahl, så han var sikkert litt norsk kanskje. Han påstod å ha sett 6 UFO-er når han jobbet ut på sjøen.
Og dagen etter han gikk og sa dette her, sikkert på en pub, så kom det en sortkledd mann og sa at dette må du ikke snakke mer om. Og så truer han familien hans da. Var han androide? Det var Man in Black. Ja. Det er ikke kødd engang. I 1947. Ja, det var han Will Smith. Det var Will Smith, ja. Så kom og bare... Men har du noen historier om dette her? Nei, jeg har ikke det, men jeg har noe annet. Ja, jeg har om noe som heter Black Box. Ja. Black Box som finnes i fly. Alle vet hva det er. Ja. Fly krasjer. Alle stresser på det. Mm. Sant? Det der så krasjer de i vannet. Masse mas for å finne Black Box. Mm. Det var det om Black Box. Bare hva det var liksom. Neida, neida. Men i hvert fall på den her videoen jeg så på YouTube. På YouTube, ja. Så er det blackbox recording. For blackbox er noe som tar opp i fly. Alt som foregår i cockpitten. Ja. Og nå sier mor har stått seg helt bak. Og så, og de tar jo opp alt som skjer for å ha kontroll på ting. Ja. Og så er det noen som så reporting da, og sier at du, jeg ser, jeg ser noen som er ut forbi flyet mitt. Ja. Noen som ser ut som en valnøtt lignende shape på, ja. Som flyr da rundt flyet mitt. Ja. Og stresser. Mm. Alt er stress. Mm. Så, og så etter en stund så fyker den vekk. Ja. Og så på en annen side, på andre siden av jorda, så er det et annet fly, ja. Så sier det samme okay. om dette flyet. Nei, om den... Om den valnøtt. Om den valnøtten. Ok. Tingen da, så fyker rundt flyet. Ja. Og det er faktisk... Du må faktisk gå inn på YouTube og søke Black Box UFO. Så får dere en hele dokumentar. Mm. Lagt av sikkert en dude Nei. Hjemme. Og det er faktisk jævlig, det er... For de fleste dokumentarene som, som du har sendt meg linker på, er sånn, produksjonsverdien ja, men, er liksom sånn som jeg kunne gjort på ungdomsskolen. Jeg sender til deg, så da er det alltid bare piss. Ja. Men den er jævlig bra. Ja. Og da er det jo det at, det er, at de mener at UFO er her. Og, men det jeg mener jo at, for det er jo så mye sånne hendelser, sånne mystiske hendelser. Ja. Hadde det vært en jævla UFO, mm. så hadde det bare kommet ned. Og vise seg. Hvorfor skal de være så jævlig mystiske? Nei. Sånn? Hva har de å tape? Men jeg tenker jo, hele verden er jo på en måte overvåket nå. Ja. Så... Det er kamera og alt. Men det... alle videoer for UFO er dårlige. Ja, ja. Det er jo crap. Men de beste ble jo tatt av. Ja. Men nå har jo jeg i 30-årsdagen min fikk jo feite stjernekikkert. Ja. En monster stjernekikkert. Mm. Så jeg har jo faktisk sitt Jupiter med den. Applaus og, liksom. Ja, takk. Ja. Takk. Og ja, for når du ble 30 så ønsker du deg stjernekikkert. Og det er jo det fleste ønsker seg det når de blir gjerne sånn 70-80. Men du skal jo, jeg husker vi hadde en tankesmid, så sa du sånn, å, må kjøre fort hjem. Så er ikke det for, månen ute. Så skulle du ut og kikke på stjernen da. Ja. Og etter jeg kjøpte hytter. Brakker. Så var det jævlig, i forrige helg så var det jævlig stjerneklart. Mm. Da tenkte jeg, tenk, jeg ser en UFO. Men det var ikke det jeg så Jupiter. Ja. For jeg har lært meg på himmelen hvor du skal se i forhold til Karlsvogna og hvor er Jupiter. Ja. Og neste helg, folkens, da er Jupiter og Mars og alt grei, alt det der stresset, ja. På linja. Ok, og da åpner jo portalen til jorda, som er i alle sånne filmer. Ja, ja, det er din teori. Ja. Men, og det er kult. Men da, konklusjonen vår, Kenneth. Spørsmål skal vi ta først. Er det noen som har spørsmål om det? Er det noen som har... Jeg kan faktisk komme opp med mikrofonen. Er det noen som har fått anal probing? Nei. Du har en venn som... Ja, han forklarte det jævlig godt. Han men er det noen som har noe... Altså, vil dere ha svar på noe om romvesener, så må dere bare spørre, altså. Jeg kan... Ingen spørsmål er for teide. Jeg kan alt. Kenneth kan alt. Om det? Ja. Vet du hva? Nå skal jeg bare finne på noe, men jeg tror det er rett. Første er... Når du hører om det, kanskje. Andre er når du ser det. Jeg tror 3. grad er når du er så nærme du kan ta på det. Mm. Faktisk. Mm. Nasty. Third base, liksom. Ja. Ja, tenker jeg. Andre spør, jeg vet ikke hva. Nei, ingenting. Jo, jeg var jo på Vikingfest i går. Eller, nei. Og da var jo konferansieren Stian Blipp.
Jeg tror han beatboxet i en halvtime oppe på scenen, og jeg var ikke imponert. Var det bedre enn meg? Nei. Nei, sant, da ser du. Bitch. Er det noen som har mer spørsmål? Drop the mic, liksom? Nei. Nei vel? Jo. Rasende. Altså, ifølge mine... Det er jo, altså, de lærde strides her, sant? Men ifølge mine notater, så er det de der Anokai som er de beste. For de lagde jo menneskene og gjorde sånn. Men så må du veie det opp mot de som faktisk bygde pyramidene, som er noen andre. Så har du T-Rex-rasen. Og de er jo de første som var intelligente. Men du, men, altså, folk som tror dette her, eller de vet jo. Men det er jo bare så fucking insane. Ja, dette er jo sånn som sikkert er skrevet på veggen i avføring, liksom. På et sånn sinnssyke hus. Ja, eller på Hexagon i Stavanger. Eller på Hexagon i Stavanger. Kenneth, du sier at det er insane. Jeg tenker at du er insane. Ja, det, Kenneth, du sitter jo og tror på alt du ser. Ja, men dette her er jo fakta det jeg har med. Det er jo kun fakta, det er jo blod fakta. Kenneth har lagt videoene selv, så det er Kenneths stemme. Yes. Ja. Ja, men det svarte vi jo på Dark Side of the Moon. Nei, du har jo den Apollo 20, der det var. Men det var jo en, ja, nå husker jeg ikke helt, men det var jo... Var det ikke Kina som fyrte opp en eller annen drone på månen og nettopp? Men ja, jeg er helt enig. Jeg har tenkt samme spørsmålet. Hvorfor er vi ikke mer på månen? Hva er det å gjøre på månen, egentlig? Men, altså... men planen for månen, det er jo... Nei, ikke min. Nei. For meg. Det er Men in Black. Ok. Det er det at de planlegger en utskytningsrampe da, på månen. Ok. Som da skal skyde videre til Mars. For alle vet jo at det er vann på Mars. Ja, det vet vi nå. Og det har vi ikke snakket om. Nei, vil du snakke om det? Det vil jeg veldig gjerne. Altså, den dagen jeg satt på jobb og kalkulerte en jobb på 18 millioner på Røyr til Oslo. Okay. Tror du eller ei så hadde jeg ansvar for det? Ja, det er helt sinnssykt. Og jeg tror vi får jobben. Ja, etter i dag hvis de hører på dette. Kanskje. Mm. Og da når de sa... At det ble vann på Mars, gikk jeg ned til 14 millioner. For da visste jeg at det der kan jeg bygge. De trenger jo røyr da, hvis det er vann. Ja, selvfølgelig. Ja. Men så er det jo alltid sånne kritikere. Alltid sånne negative lade mennesker. Ja. Realister og sånn. Det der vannet, det er akkurat som å drikke rottegift. Ja. Så sier jeg, ja, men herregud! Det vann, altså, de driter vel bakterien som er i vannet der. Ja. Det kan være det bakterien digger rottegift. Mhm. Tenker jeg da. Ja, men har de fått tilbake vannet? Nei, de har funnet ut at det er vann. Ja. På meg. Du visste det. Ja, jeg vet det, Kenneth. Men det trodde jeg... For meg, så er det bare mind-blowing at det finnes vann på Mars. Ja. Jeg har jo visst det. Det måtte jo frem. Ja. For, du så det på YouTube for 10 år siden. På Mars så har du årstider. Ok. Sant? Du har jo riverbeds. Ok. Motherfucker. Ja. Som da, altså, type nå, så er jo Mars nærmest jorda. Sant? Ja. Og da er det jo sol og varme opp, og så renner det vatten ut av Mars. Ok, ut i verdensrommet? Nei, ikke ut i verdensrommet. For det er jo tyngdekraft. Det er jo tyngdekraft på Mars. Ja, men jeg så jo filmen nettopp. Ja, jeg holder på å lese boka. Ok. The Martian. Ja. Det går til helvete, jeg kommer ikke til å fullføre han. Nei, for Kenneth har jo lest 2 bøker i sitt liv, og så kjøpte han plutselig The Martian. Jeg har lest Robinson Crusoe. Ja, og så den buddhist-boka. Ja, Halle. Halle. Det som er så bra med Kenneth er at han leser jo aldri bøker. Når The Martian kommer på kino, da kjøper han boker, liksom. Mm. På engelsk. På engelsk, for å utfordre seg selv litt. Men han var veldig interessant, da. Ja, mye vanskelige ord. Ja, nei, det ble mye stress. Ja. Men Kenneth, vi har jo ikke snakket om den teorien faktisk om at livet stammer fra Mars. Nei. Mennesket på jorda. For de mener det. Det er jo en teori. For det var jo vann en gang på Mars. Jeg liker at du sier de mener det. Det var jo vann på Mars en gang. Det er jo. Sier de. Mm. Altså, for det er jo spor, elv og alt dette her. Mm. Så mener jeg at det ble jo utslett, for Mars er jo akkurat på grenser på Goldilocks zone. Ja. Det vil si den grønne zonen da. Mm. Der vi er jo helt perfekt plassert. Vi er jo helt perfekt der. Mm, det er derfor vi kan ha liv. Vi ligger jo midt i grenser. Det er ikke for varmt, det er ikke for og kaldt. Og det vi har glemt å snakke om, ja. Sorry for at jeg hopper da, det er jo det han Hubble-teleskop. Ja. Så har jo funnet nye planeter.
der de mener at det kan være en sånn... jeg må se hva jeg skrev. Jo, du har notater på dette. Yes. At det er en megastructure rundt ei sol. For når de måler solbølgene, så kommer fra ei stjerne, så merker de en dipp. Det vil si at det er en planet. Okay. Men denne dippen her, den går veldig mye. Ja. Så de mener at det er en sånn cortex, altså en sånn en sirkel rundt dette her. Ja. En megastructure rundt denne her solen. Ja. Det er deep. Oh, jeg glad vi ikke glemte å snakke om dette. Nei, men da har vi bare konklusjonen igjen. Ja. Og romvesener finnes de, Kenneth? Yes. Du har jo bevis. Ja, men bare for å ta den der lille seriøse da, ja. Så er det jo veldig... så er du jævlig dumme hvis du tror at mennesker på denne fucking lille sandkornet er den eneste levende... organismen i hele jævla universet som er så fucking stor at det ikke finnes en eller annen bakterie. Du har jo en teori om at livet bare var en feil, altså en engangshendelse. Nei, for der finnes 1000 milliarder av gassplaneter og av alt forskjellig. Så tilfelligheten kan skje igjen. Ja. De er altså vinner i lott og liten sjans, men folk vinner. Ja. Og av så mange, altså at det er like mange solsystem eller soler, så det er sandkorn på jorda. Selvfølgelig er det en som er i Goldilocks-zone, som har et eller annet som tilsier liv. Ja. Bitch. Min konklusjon er, jeg er ikke naiv nok til å tro at vi er helt alene. Jeg tror ikke vi klarer å se for oss hvordan de her andre skapningene hadde vært. De er jo grå. Ja, jeg tror ikke på noe av det da. Ja, det gjør jeg. Jeg tror at et liv sånn som jeg kjenner det, det trenger nødvendigvis ikke være det som er på andre planeter. Ja. Og det kan du se på YouTube, for de ser for seg mye tøft der. Ja, ok. Gå på YouTube. Jeg legger masse linker til på denne episoden da. Ja. I denne episoden her skal jeg ikke misbruke en agurk. Nei. Nei. Det kan dere høre om i sist podcast. Men dere finner jo, dette her kommer ut i podcastformat. Dere finner det på nerdlert.no. Gå på SoundCloud, søk Nerdlert podcaster. Og iTunes kan du gjøre det samme på. Neste show, skal vi se hva tid det var. Er det noen som vet det inne her forresten? Er det like tungt tema som denne gang? Nei, litt tyngre faktisk. For dette temaet her er jo litt sånn face to face, ånde til ånde. Dette er jo litt mer sånn som jeg og Kenneth hadde i starten, når vi bare snakket i et sånn lite kort. Og tok opp. Og da kunne vi jo klippe vekk når vi ikke visste hva vi skulle snakke om. Men det kan vi jo ikke nå. Skal vi se her. Trege telefon, ja. Ja, det. Ok, vet du hva? Jeg fikk jo... mobilen min ble ødelagt, det. Den iPhone 6-en min. Ja, hva når du har? 5S. Og så spurte de om jeg ville ha lånetelefon imens. Så jeg, ja, faen, det høres bra ut. Ja, det er 8000 kroner i depositum. 8 i depositum. Ja. Halve mann, tenkte jeg da. Du bare, ikke faen, liksom. Nei, jeg tenkte, da får jeg nøye meg med iPhone 5S. First world problems, det der, altså. Ok, neste gang blir 11. november. Da skal vi ha det koselige tema som skaper voldelige videospill drapsmenn. Wow. Så det håper jeg dere kommer på. Ja, jeg er jo den potensielle drapsmannen når det kommer til voldelige spill. Ja, du skal representere de. jeg skal ha forståelsen. Ok, ja. Så det blir spennende. Men tusen takk for at du kom. Jeg håper dere sitter... Jesus. Er det en onsdag? Er du sikker på det? Jeg trodde vi sa ingen onsdager i år på den nye sesongen. Ja, men ingen. Vet du hva? Du har rett. Det er en onsdag. Klokka 9 da, ikke så sent som i dag. Så da... Klokka? 9. Ja, var ikke 9 i dag også? Nei, jo 10 i dag. Å, faen. Du skulle vært lagt det. Nei, jeg skulle lagt meg for lenge siden. Ja. Så tusen takk for at du kom, og jeg håper vi går rundt og snakker litt og sånn. Klar for nå. Ja, vi holdt faktisk på en time da.